President, mitt spørsmål går til kulturministeren. Og la meg benytte anledningen til å ønske god jul på vei opp her. Med ansvar for kirke og kultur så har hun spesielt ansvar for jula, kan man kanskje si. Sammen med landbruksministeren, muligens. Kulturløftet var den forrige regjeringens store kulturpolitiske satsing. Frihetsreformen er lansert som denne regjeringens. Mitt inntrykk, president, når den ble lansert, var nok mer at det var en frihetsbløff enn en frihetsreform. Av to grunner. For det første var den hvila på en feilslått forutsetning, nemlig at økt økonomisk støtte til kulturlivet står i veien for frihet. Og tvert imot, president, så lenge man har den grunnleggende kunstneriske uavhengigheten, eller for den som skjer journalistiske uavhengigheten som vi har i Norge, så er økonomiske ressurser en forutsetning for frihet. Det kan bidra til økt kvalitet, og viljen til å satse og være nyskapende øker med en økonomisk basis. Men for det andre, president, fordi det ikke innebærer, som vidt jeg kan se, en virkelig reform for de som er brukere av kultur, og alle de som jobber i kunst- og kulturfeltet som kan merkes ute. Og det er jo det som må være det viktigste, om det faktisk bidrar til kvalitet, til mangfold, til utvikling av kunst, kultur og medier der ute. Så la meg nå spørre, president, nå har det gått 14 måneder, ingen kan forvente at det er ferdig, men man kanskje forventer å se retningen og hva som har skjedd. Hvis du er en bruker av kulturtilbud eller medier i Norge, hvis du er en filmskaper eller dramatiker eller skuespiller, hvis du er en journalist, hvis du er en musiker som er utøver litt og jobber noen timer i kulturskolen også, hvis du er en av deg, hvordan har du merket mer frihet med regjeringens frihetsreform på de 14 månedene som er gått? Presidenten vil bemerke at bløff ikke akkurat er et parlamentarisk uttrykk, men gir ordet videre til Vidvei. Ærede president, siden vi nå først holder på med god jul lykkeønskninger, så kan jeg også benytte muligheten å ønske god jul tilbake igjen. Jeg mener det at det er et av de viktigste områdene som vi så når vi kom inn i regjeringen, og som vi mener også som vi gikk til valg på, det var jo nettopp å få lov å få til et større mangfold og mer maktspredning. Og det er det som ligger til grunn for at denne frihetsreformen, som vi også har hatt en mulighet for å diskutere tidligere, og som ligger til grunn for det. Og det mener vi blant annet med økonomi, at du kan få, eller denne frihetsreformen kan materialisere seg på tre forskjellige områder, som vi mener vil bidra til mer maktspredning. Det er jo det ene, det at du kan satse mer på privat kapital. Det vil være med på å bidra til et større mangfold for ulike kulturtilbud. Det betyr at man ikke bare må henvende seg til den offentlige tilskuddskassen, men at man også har muligheter for å kunne klare å få midler også ifra andre. Det har vi jo gjort med to konkrete eksempler. Jeg har lyst til å nevne denne med gaveforsterkningsordningen, som vi faktisk øker ytterligere til neste år. Det har vært med på å bidra til. Med den satsing som vi har nå, så vil det altså løfte fram 150 millioner kroner i privat kapital, som også kan være med på å styrke ulike tiltak innenfor kunst- og kulturlivet. Det andre området som vi også har sagt at vil være med på å bidra til, det er jo å satse på økt kvalitet, gjennom blant annet denne talentutviklingsprogrammet, som vi også har fått flertall i denne salen, som jeg mener også vil ha en stor betydning i årene fremover. Og så har vi også sagt at vi ønsker å få til en større regionalisering. Det vil også være med på å bidra til at du kan spre mer makt. Og så har, tror jeg også representanten må innrømme at vi har vært der i 14 måneder, ja. Vi har ambisjoner. Vi vil komme til å satse på enda sterkere regionalisering i årene som kommer, og være med på å bidra til at det også det gjør at flere får et større mangfold av tilbud, og også har flere, også til maktspredning. Solhjell. President, takk for svaret, og jeg forventer på ingen måte at ting skal være ferdig på 14 måneder, bare at kanskje man skal se retningen. Og jeg tror kanskje at bortsett fra ett punkt, så kan jeg ikke egentlig se at svaret på noen måte skulle ha hatt betydning de første 14 månedene for alminnelige brukere av kultur, eller kunstnere og utøvere. Og unntaket er gaveforsterkningsordningen. Men der må vi jo, punkt 1, spørre oss, er det virkelig sånn at det å få mer privat kapital i stedet for mer statlig kapital gir større frihet, når vi vet av erfaring at det snarere fører større føringer med privat kapital enn overføringer fra staten?
Og så er det jo sånn at stordelen av kulturlivet står på utsiden av den ordningen. For eksempel film og dramatikk som jeg nevnte, medier som jeg nevnte, musikk som jeg nevnte. Derimot så har man der kunnet merke et kult i kulturskoletimen, som gjør at mange barn ikke får den, og mange utøvere ikke kan delta der. Kutt på film, sånn at du har dårligere grunnlag for det. Og et foreslått kutt på pressestøtten. Så president, la meg gjenta også et spørsmål som står i Dagsavisen i dag. Hvordan blir det mer frihet av mindre ressurser til de som skal utvikle den kvaliteten vi har snakket om? President, for det første er det viktig å understreke at det har altså aldri i denne salen vært bevilget mer penger til kultur enn det faktisk har gjort ved årets budsjett. Så kan det godt være at den rødgrønne hadde en ambisjon om å bruke enda mer, men det er nå et faktum at vi bruker altså utrolig mye midler til kunst og kultur og idrett og til kirkelig og trossamfunn. Og det har altså med 12,6 milliarder kroner som er et stort rom for å også kunne øke aktiviteten innenfor det som er, med at man også kan omdisponere. Det har denne regjeringen faktisk gjort. Vi har vært uenige i en del av de prioriteringene som de rødgrønne hadde, og har prøvd å bruke pengene på en annen måte. Jeg mener absolutt at det er mulig også å utvide denne gaveforsterkningsordningen. Det er noe som vi nå vurderer. Til nå har det vært mulig å kunne bruke gaveforsterkning til for eksempel kunstinnkjøp og til rehabilitering på museer. Det er noe av de som vi nå vurderer om vi skal endre, om det skal også være mulighet til å kunne bruke det på andre formål.